Jeg blir kjent med bildene. Kapittel 15. Familie. Kapittel 15. Familie. Far. Mor. Sønn. Datter. Bestefar. Bestemor, søster, bror, fetter, kusine, tante, onkel. Far, far. Mor, mor, sønn, sønn, datter, datter, bestefar, bestefar. Bestemor, bestemor, søster, søster, bror, bror, fetter, fetter. Kusine, kusine, tante, tante, onkel, onkel, gjennomgang av kapittel 15, familie, far, mor, sønn, datter, bestefar, bestemor, søster, bror, fetter, kusine, tante, onkel, Jeg blir kjent med bildene for barn i barnehagen 4-6 år. Skrevet av Rezgar Kerim. Lydavspilling av Sana Hushyar. Boken er tilgjengelig og kan bestilles enten på PDF-form eller på nettsiden ebok.no.